Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal, og ikke minst til enda en Victoria testvideo! Woo! Jeg vet at dere virkelig elsker Victoria testervideoene mine. Altså, videoen med teste mochi har nå fått snart 16 000 views. Hvor sjukt er ikke det? Så jeg kommer definitivt til å lage så mange flere videoer til Victoria tester-serien min. Og i dag så har jeg en veldig spennende ting jeg skal teste. Jeg skal nå inn til byen. Jeg skal møte Helen, som dere kjenner fra før her på kanalen. Linker alt hennes sosiale medier nedenfor. Jeg skal i hvert fall møte Helen, fordi vi skal få lov til å teste bubble tea. Nå tenker dere sikkert, hva er bubble tea? Og det skal vi komme tilbake til. Men denne videoen er i et samarbeid. Jeg får ikke betalt for å si noe av det her, men de har rett og slett bare vært så greie at de ønsker å sponse litt bubble tea på oss, litt gratis bubble tea, så vi skal få teste ut og se om vi liker det eller ikke. Og det stedet vi skal teste, det er Boba Cha, som du finner rett ved Oslo S, om ikke tar helt feil. Mer om det kan jeg komme tilbake til senere. Jeg kjenner bare at jeg gleder meg helt sjukt nå til å teste bubble tea. Det er noen form for te med noen sånne der små kuler oppi. Helt grusomt forklart, I know. Men jeg skal som sagt vise dere alt. Vi skal teste masse forskjellige smaker. Og jeg håper jeg liker det, fordi det ser sjukt digg ut. Det er skikkelig sånn ASMR, og det ser så satisfying ut på YouTube. Så jeg håper at jeg er like glad i det. Så uten å bable meg helt vekk, så tenker jeg at nå får jeg komme meg i gårde, så jeg rekker bussen min. Og så snakkes vi når jeg er i Oslo. Ok, så da har jeg kommet meg fram til Oslo. Jeg har møtt Helen. Og vi skal nå teste litt bubble tea. Vi gleder oss. Har du smakt det før? Aldri. Nei, jeg har smakt det en gang. Det var sånn der Ratchet Deli Deluca på flaske, liksom. Det var sånn ikke legit bubble tea i det hele tatt. Så jeg gleder meg skikkelig til å liksom teste ordentlig bubble tea. Se hvordan det smaker. Og altså, jeg har allerede lagt merke til flere gå med den Boba Cha-koppen dit vi skal. Flere har gått med den i hånda i dag. Det er tydeligvis et dritpopulært sted. Jeg tror det er det mest populære stedet i Oslo. Så jeg er sjukt. Det er det. Det er skikkelig ekte bubble tea. Så jeg gleder meg skikkelig mye. Jeg tror det blir spennende. Jeg tror egentlig bare vi kan teste alt vi vil. Er det sant? Ja. De mest populære. Du vet, de til og med har bubble tea med kaffe. Hæ? De har alt. Jeg tuller ikke engang. Ok, det trenger jeg. Ja. Så da skal vi prøve å finne stedet. Vår retningssans er ikke helt on point. Nei. Men det sies at det skal være 3 minutter fra Oslo S. Så da er det bare å kjøre på. Yes. Da har vi kommet frem til Boba Cha, som både selger sushi og som selger bubble tea. Men vi er jo her for å smake bubble tea. Mm, og hva er det egentlig? Det er det da. Ja. Ok, så bubble tea, som jeg, etter hva jeg har lest, er en form for te med kuler i. Det kan være alt fra smoothie-te, det kan være melkebasert te, som jeg sa til deg, det kan være bubble tea med kaffe, det kan liksom være alt mulig rart. Veldig sånn fruktige og med passion fruit. Vi skal få smake passion fruit nå, så vi gleder oss skikkelig til det. Jeg har i hvert fall hørt at det er fra Taiwan, så det er asiatiske greier. Vi har i hvert fall fått beskjed nå om at vi skal få lov til å teste masse forskjellig bubble tea, og det gleder vi oss skikkelig til, og dem som jobber her er dritsøte. Det er skikkelig god service, og det er bare sånn at man blir glad av å komme inn her. Så jeg, nå gleder jeg meg bare så sjukt. Jeg er drittørst, så slirper vi oss litt bubble tea. Ja, tusen takk! Så skal dere også få noen andre smakprøver, så ikke dritter dere mett nå, heller. Tusen takk! Bare hyggelig. Åh, fy søren! Det ser jo
Det ser sjukt digg ut. Herregud, altså dere aner ikke. Dette er seriøst det mest populære stedet i Oslo. Og her får vi bare lempa på med masse sjukt digge smaksprøver. Jeg blir helt blå nå, jeg. Da har vi den originale linjen av Boba Tea. Dette er OG, som er en black milk tea med tapioca. Så hopper vi over til noe vi twistet litt med. Og da har vi kokos, matcha og taro. Det er japansk grønn te, som vi har blandet ut med vanlig organisk jasmin tea. Og så har vi da en taro milk tea også, som er japansk søtpotet, som lilla. Oi! Ja. Spennende, så mye forskjellige smaker. Ja. Og det er vel de som er med melk, og er de originale drikkene med da, tapioca, som de fleste har drikket der, og det er blant bestsellerne her også. Kult! Fy søren. Ja, for det her er liksom dem jeg har sett som er sånn standard bubble tea, føler jeg. Kiwi iced tea, mango, og så strawberry, passion fruit og litchi. Tusen takk! Ok, så nå har vi alt foran oss. Vi har fått høre alle smaker og alt mulig rart, så nå er det egentlig bare å sette i gang og teste bubble tea! Jeg er litt spent på den grønne. Ja, skal vi starte med den? Jeg er skikkelig, skikkelig, skikkelig spent nå. Ok, dette er så spennende ut. Det ser dritspennende ut. Ok, nå er jeg spennende. Var det godt? Ok, det var helt sykt. Var det det? Altså, ok, dette er definisjonen. Det føles ut som jeg drikker smågodt. Hæ? Flytende smågodt, og at jeg tygger smågodt. Ok. Det er helt sjukt. Ja. Ja. Herregud! Ja! Det smakte skikkelig smågodt. Ja, det smaker smågodt. Det var skikkelig digg konsistens. Jeg vet det, det var sånn soft. Det var sånn skikkelig satisfying. Jeg skjønner hvorfor folk bruker ASMR til det her, ass. Og chewy, ja. Så var det noen kuler, merket du, som poppet med dritgod smak i. Og så var det andre som var sånn skikkelig sånn der soft og chewy. Dritgodt! Og det var kiwi. Ja, det var kiwi-smak. Dritgodt, herregud! Oi! Ok, det her var heaven. Altså, jeg kommer til å begynne å leve på bubble tea. Ok, så langt er det her en suksess. Nå kan vi smake på neste. Hvilken vil du ta? Jeg er veldig spent på den her. Jeg tror det der var den der black milk tea, som var sånn, det er den mest kjente smaken, og det er også den som er original boba bubble tea smak, da. Oi! Å herregud, jeg klarer ikke å definere den smaken her. Hæ? Smak på den. Men det er et eller annet kjent. Skjønner du hva jeg mener? Det er på en måte en kjent smak, men jeg klarer ikke helt å beskrive det. Spytta du den ut nå? Så jeg synes det smakte sykt sånn her English breakfast tea. Ja, ja. Med sånne boba-kuler, holdt jeg på å si. Det er de ordentlige tampoika-kuler. Tampoika. Ja, det er de standard boba. Det er ikke de som sprekker, men det er de som er sånn chewy. Sjukt digg. Skikkelig godt. Sjukt digg. Ok, så langt har jeg digget begge to. Og som jeg sa i sted, så er jeg skikkelig gira på å teste jordbær. Som er den her. Fordi, altså, jordbær, det må være dritdigg, liksom. Ja, det ser jeg også. Så, let's taste. Den er en litt mer sånn iste-aktig. Ja, den er litt mer sånn iced tea. Ok, da er jeg klar. Oi! Det er så vanskelig å snakke med en varm munn. Ja, jeg vet det. Denne klarer jeg nesten ikke å definere smaken på. Smak du. Oi, skjønner du hva jeg mener? Den smakte kanskje litt mer sånn jordbærgodteri, eller? Ja, jordbærgodteri. Men at det var litt mer sånn skarp smak, følte jeg. Ja, helt enig. Men det smakte jo fortsatt smågodt, liksom. Altså, hvem vil ikke drikke smågodt, liksom? Det er bare sånn. Sjukt digg, og de der kulene, altså fy faen, det er så digg for en oppfinnelse. Ja, det er faktisk det beste med hele de kulene, fordi det har så sykt digg konsistens. Det er skikkelig, skikkelig, skikkelig digg. Jeg får ikke beskrevet det engang, det er bare sånn her, jeg er deilig å tygge på litt. Dere må prøve. Ja, dere må prøve. Ok, så da tenker vi å kjøre på med neste. Ok, denne husker jeg faktisk helt ærlig ikke hva var, men noe mango, litchi, et eller annet. Ja, det var en av de. Skål. Først skikkelig søt, skarp i smaken, og det var litchi, ja, men det er ikke en av dem jeg liker best. Nei, det var litt skarpere i smaken. Litt skarpere. Ok, så da kan vi teste neste. Hvilken er det du har lyst til å teste? Nå har jeg lyst til å teste en av de her. Jeg også, enig. Den her er med kokos, og den er melkebasert, den er sikkert dritgod. Vær så god, vil du teste? Ja.
Åh, var den god? Mm. Var den god? Den okay. Smakte skikkelig kokos. Den var kjempegod. Det en av de beste. Holy. Så langt. Det den beste så langt. Mm. Den var skikkelig god og mild og rundt i smaken. Mm. Skikkelig, skikkelig ding. Ok, den var dritgod. Ok, den her altså 10 av 10 everyday, ja. All day. Den var sjukt god. Ja. Dette det beste jeg har smakt i mitt liv. Det her noe av det beste jeg har gjort. Jeg vet det, jeg også. Og det smaker på alle typer bubble tea. Er... Altså, bubble tea, det min ny favorittdrikk, liksom. Ja. Mm. Jeg kommer til å leve på det, så jeg kommer til å... Trunere deg på ja. Ok, så da tenker vi å teste neste, og nå tenker vi å smake den her som er passion fruit. Men det som er spesielt med den her, er at den er litt sånn smoothie-ish. Mm. Det er ikke helt sånn der iced tea, men den er smoothie, det er miksa her liksom. Så det, det kan bli veldig spennende, ja. Da er den kanskje litt tjukkere da? Ja, litt tjukkere konsistens, vil jeg tro. Åh, var den god? Mm. Åh, jeg lukter det, jeg lukter det. Det var det persen? Ja. Ja, det er persen, ja. Mm, den var kjempegod. Den var skikkelig, skikkelig god. Åh, det smakte veldig frisk. Det smakte ikke så søtt, det var mer frisk. Det her er det... Den var jævlig. Den var kjempegod. Den var sjukt, sjukt, sjukt god. Den var veldig frisk. Skikkelig frisk og søt på smak, men også litt syrlig, for det er jo passion fruit. Men jeg kødder ikke når jeg sier det. Det der er min favorite nå, ass. Mm. Bli min nye go-to order, ass. Mm. Sjukt. Sjukt god. Ok, så da har vi bare tre stykker igjen. Men det som er bra er at det er så mange flere smaker her. En jeg har sjukt lyst til å teste nå, det er den lilla. Den ser veldig spennende ut. Den her er kanskje en av dem jeg har sett mest på Instagram og sånn. At folk kjøper i lilla bubble tea. Det er visst søtpotet i den her. Søtpotet. Da blir jeg litt sånn, hæ? Ja, jeg også blir litt forvirret, fordi... Ja. Det høres kanskje ikke helt sånn... Det høres ikke helt... Passende ut i te? Nei, det høres ut som liksom en matrett. Ja. Men, altså, jeg er åpen på alt, gutta. Ja, ja, ja. Ok, kjør. Holy f***, den var god. Den smakte. Den smakte kake! Den smakte kake! Ikke sunnet det? Nei! Det var dødsgod! Mm, den smakte skikkelig kake, men hva slags kake da? Den smakte som en børstekake, liksom. Mm, mm. Den smakte overhovedet ikke søt på det. Nei, ikke det hele tatt. Den var dødsgod. Herregud, jeg skjønner hvorfor folk kjøper den her, altså. Fordi den var helt insane. Nei, jeg skjønner ikke, men jeg skjønner ikke. Det er søtet, og så smaker den kake. Hvilken har du lyst til å teste nå? Nå har jeg lyst til å teste mango. Mango? Den har jeg gledet meg skikkelig til. Ja, ok. Du kan få æren. Åh, takk. Mm, den smakte skikkelig mango. Her gjorde den det. Søt først, og så bitter. Litt sånn som den andre. Ja, litt sånn skarp i smak. Mm, litt skarp i smak. Ok, mm. Nå er jeg spent. Men det smakte definitivt mango, altså. Jeg kan bare drømme meg bort, jeg. Altså, det smaker godteri. Mm. Det er bare sånn der, ja. Samtidig, så føler jeg at det er ikke for søtt. Nei, det er viktig å påpeke. Det smaker smågodt, liksom, men det er ikke for søtt. Det er bare helt perfekt på smak. Ok, jeg elsker når det popper. I konsistensen. Og så bare den der digge safta ut. Dritsæresfæring. Altså, jeg må bare si det. De som jobber her, de er tvers gjennom nydelige mennesker. Det er de søteste menneskene jeg har vært borte. Jeg er sånn der, jeg har lyst til å gi dem en stor klem alle sammen. De er så hyggelige. Kom hit, og du bare føler deg elsket, liksom. Ja, skikkelig velkommen, og du er skikkelig imøtekommende. Det er det beste stedet jeg har vært. Sånn, uten å tulle. Da kan vi teste siste, og den husker jeg ikke. Jo, det var grønn te. Det var matcha, sånn matcha grønn te. Okay. Det er den siste. Dritt trist. Jeg har bare lyst til å drikke alt og bare leve her, please. Cheers, siste mann ut. Godt? Ja. Godt. Å, fy søren. Ja. Ja, takk. Og så er det, jeg bare elsker konseptet med de kulene. Mm. Det gjør det skikkelig spennende. Mm. Nå har vi masse å drikke opp da, for å si det sånn. Altså, jeg gleder meg så sjukt. Altså, look at this. Altså, det er et hav
med bubble tea. Og vi skal ikke kaste noen ting. Nei, tro meg. Altså, det her blir ikke kastet, altså. Det går rett ned i magen. Og det her var så sjukt ding. Ok, så da har vi testet på alle bubble teaene. Og altså, helt genuint ærlig, jeg er sjukt overrasket. Jeg også, for jeg var litt skeptisk til å begynne med, for jeg hadde aldri smakt det før. Nei. Men det var dritdig. Ja, og jeg var så sjukt skeptisk på grunn av den der bubble teaen jeg smakte på Deli de Luca fra Foske, liksom. Men altså, det her er helt dønn ærlig noe av det beste jeg smakte i mitt liv. Fordi de har så mange smaker, så du føler at på hver bubble tea du tar, så drikker du aldri det samme. Nei, og konseptet er bare så sjukt kult med de kulene og alt sånt der. Og, altså, seriøst. Det ser jo fint ut også, det er jo trender. Ja, men herregud, altså, du føler deg litt sånn kul når du går med det her på gata, liksom. Bare jeg sipper på bubble tea. Skal vi ta og rangere topp 3 bubble teas, hvem vi likte best? Altså, jeg likte alle, så det kommer til å bli vanskelig. Ja, jeg også tenkte på det at det kommer til å bli vanskelig. Ja. Min solklare favoritt, det var personsfrukt. Personsfrukt? Definitivt min også. Ja. Altså, den var bare alt, men den var perfekt. Det er førsteplassen. Førsteplass, tada! Personsfrukt, gå og kjøp personsfrukt om du vil få deg en smaksopplevelse for livet, for å si det sånn. Nummer 2. Åh, dette er vanskelig, fordi alle er så sjukt gode, så det er liksom at det plukker noen, det er bare sånn her. Men, jo, greit, jeg tror jeg har en favoritt som nummer 2, og det tror jeg faktisk er kokosen. Kokosmelkebasert teen, det var andreplassen min, altså, definitivt. Jeg tror kanskje andreplassen min blir den kvinnen. Sær? Ja, men den var skikkelig frisk, og den var bare veldig frisk. Ja, andreplass, yes. Ok, nummer 3. Ok, jeg må smake på kiwin igjen. Ja, gjør det. Det kan hende det her blir min nummer 3, skjønner du? Nummer 3 er kiwi. Ja. Nummer 3 min er kokos. Så da, vi er jo noenlunde enige. Vi anbefaler dere absolutt å prøve et bubble tea. Ja. Jeg er så glad for at vi fikk lov til det her. Og igjen så er jo det her et samarbeid. Som det er ikke noe, vi får ikke penger eller noe for å si det. Men vi mener det genuint. Det her er et helt fantastisk sted. Og vi fikk de her, fikk smake på litt gratis bubble teas. Og åh, det var så godt! Dra til Boba Cha. Ligger 3 minutter gangavstand, kanskje mindre, fra Oslo S og Jernbanetorget. Skikkelig, skikkelig enkelt å finne. Vi slet ikke det hele tatt. Og vi har ikke retningssans. Nei. Nei. Null retningssans. Nada. Så det klarer du også. Ja. Vi har det til Victoria og Jon her. Så da står vi og har kommet oss ned til Aker Brygge. Vi står her og drikker. Folk må tenke hva i alle hans dager er det disse jentene driver med. Men det er så sjukt digg. Dere aner ikke, altså. Ja, tro meg. Ja, vi gosser oss. Rett og slett. Det er litt sånn vibe her. Det er musikk. Det er bubble team. Og god stemning. Så da har vi vært og testet bubble tea, og det var en suksess. Nå har vi drukket legit alt. Vi har drukket flere liter med bubble tea, og det var fantastisk. Jeg må bare si det, at alle må dra til Boba Cha og sjekke det ut. Altså, som jeg sa i sted, de selger både sushi og bubble tea, og det er så sjukt digg. Og servicene er bare helt magisk, altså, for noen fantastiske mennesker. Og jeg må bare få sagt det også, hun ene jenta som jobber der. Jeg kunne nesten ikke snakke om det, for jeg blir så rørt. Hun var verdens nydeligste jente. Hun sa at hun fulgte med på YouTube-kanalen min, og at hun så videoen jeg la ut som handlet om mobbing og det å bare tro på seg selv, da. Hun sa at du var et fantastisk forbilde, og at det betydde så mye for henne. Og hun sa også det at jeg brukte plattformen min på den måten jeg gjorde ved å ta opp sånne viktige temaer. Det var så sjukt hyggelig. Og veldig tøft av henne. Det er ingen, ja. Og tør å komme og si det face to face. Ja, det er så få som liksom tør å oppriktig komme rett opp i ansiktet ditt. Og hun ble rørt også. Jeg også sto der og bare, herregud, hun var så nydelig. Og bare tvers gjennom god. Og det at noen kommer og gir deg en sånn liksom bekreftelse på at det du gjør er bra. Og jeg har ikke ord. Fy søren, hun var helt fantastisk. Jeg kan sette inn et bilde av hun her. Og hun, nydelig jenta der, for dere også møter, om dere stikker
innom Boba Cha. Som sagt, linker til alt av liksom nettstedet deres og ulike smaker vi smakte og hele pakka infoboksen, sånn dere kan sjekke det ut og se hva dere kunne tenkt dere å teste. I hvert fall stor fornøyd. Dette var en veldig vellykka Victoria-tester. Beste jeg har hatt så langt, så jeg håper dere også likte den. Og igjen, jeg håper dere likte dagens video. Gjerne gi den en tommel opp, legg inn en kommentar og abonner på kanalen min, da blir jeg kjempeglad. Og ikke minst også sjekk ut Helene sin kanal og alle de andre sosiale mediene, som jeg selvfølgelig vil linke til nedenfor i infoboksen. Og Helene er veldig nærme 2000 abonnenter. Det er helt sjukt, så vær så snill, gå inn og følg hun. Gi hun litt kjærlighet og bare få og få hun til 2000. Da hadde jeg blitt veldig glad. Ja, hun fortjener det. Så do that. Ok, så da håper jeg alle får en fantastisk dag videre. Legg igjen forslag om dere har noe mer dere ønsker jeg skal teste i Victoria Tester-serien. Så ses vi veldig, veldig snart igjen. Ha det!